all the waves, the sea, the sea. And on the road are you and me. And all the waves are like a kiss, and all the years are nemesis, and all the moments fall. Nede på Kjøme. Hva du melder på med? Det gøy. Åh! Det var bare helt topp. Hva for? Det den fineste. Det en nydelig tur, altså. Og så stille, hva? Ja, det var helt perfekt. Og så den vinden som løya på slutten, altså gjorde sånn. Jo, her nede du helt døy stille. Det helt døy stille. Det var ingen turbulens, det var bare helt greit.